Vel fiksfakst baki der. Morten Ramm. Ja, der vel Sukka onside. Sukka velger å gå rett på mål. Nei, du utbelger en passning inn. Det glittrende. Det en kontring I Norway Cup-klasse. Og der var Ståle Sandbekk endelig på rett plass til rett tid. For etter to offsider så Karsten Skjelbreid sjanseløs. Og det betyr at Erna Solbergs blå soldater. Det jo sånn det skal være det når det fra høyre. Her ser vi Sukka som fikk den nydelige passningen fra Morten Ramm. Og helt uriset fremover på banen. Og har skarpe spillere foran seg. Nydelig ball. Til Morten Ramm. På ett touch inn til Sukka. Nok en gang prakt. Oi, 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 oi. Iskalt fra Sukka. Han har ikke bare spist burgere hele sommeren som man ser på TV-reklamen. Han I toppform. Og det nok en gang et nydelig angrep fra Erna Solbergs blå mannskap. Det jo Barcelona-takter over det angrepet her. Riset, Ramm, en touch, inn I feltet, nydelig skjerming. Ja, det tunnel, Sukka, til Morten Ramm, og 4-0. Det så flott, det så flott. Så rolig, så behersket, så teknisk, legg merke til passningen fra Zuccarello. Han løfter den over foten til motspiller. De fleste hadde slått den rett inn I motspiller. Sukka bare løfter den rolig over, og enkel å score. Like lett som å ta avspark var det å score på den passningen der. Her ser vi nå med. Der løfter han over en som sklir ned.